Avaldsnes helt nederst. Og der er vi I gang på Nadderud. Stabæk har den Veivåg. Så kommer innlegget, spretter over Grønli. Avslutningen, og det en god redning av Sunnivå. To målgivende mot Avaldsnes. Bra slått, og så står det 1-0 til Arne Bjørnar. Allerede. Spill. Abrahamsen, men Stabæk får ballen vekk I første omgang I hvert fall. Veivåg, skuddet, rett I fanget på sitt for langt. Så er det heller Stabæk som kan slå kontra. Åndal, Kjelland og Sidi Grønli. Men den går Arne Bjørnar høyt I banen. Og skuddet reddes av Sunniva Skoglund. Løvgren, Emilie Løvgren. Som stanget inn et frispark allerede etter feltet mot Haugland. Abrahamsen! Og så det dømt straffespark til Arne Bjørnar. Stabæk ønsker, men perfekt for Arne Bjørnar. Og det 2-0 Arne Bjørnar. Arne Myrseth innlegget. Over Abrahamsen. Og så det Leipstad, og Bjelde, og Bjelde, og for en skåring av Thea Bjelde! På utliggende her. Ja, Stabæk-spill nå da, Bjørnesøy. Omar slotter, og så redder hun den nedrund. Strålende redning. Det for upresist fra Stabæk, og Arne Bjørnar og Ivanovic kan slå kontra. Ha Jalkerud med seg, ha Jalkerud med seg, men en strålende redning. Av Lønneken, Lønneken I tveilegger. Og Sara Jensson får akkurat ikke tak I returen. Der det over på Nadderud.